4B. Stella og John kjøper mat. Stella og John er i butikken og kjøper mat. John har med handleliste. De tar en handlevogn. John finner melk, brød og to poser kaffe. Stella finner syltetøy og blir glad. Men de finner ikke egg. Vi kan spørre en ekspeditør, sier Stella. Unnskyld, hvor finner vi egg? Der borte til høyre. Takk. Og hvor finner vi matpapir? Der til venstre. Tusen takk. John tar en pakke med 12 egg. Han tar også en pakke lakseskiver, 5 epler, 3 pærer og 1 kilo poteter. Stella vil ha sjokolade. Kan jeg få en sjokolade, pappa? Ja, det er lørdag i dag, ikke sant? Takk, pappa. Kan jeg få brus og potetgull også? Ja, selvfølgelig. Kan jeg få et blad? Nei, Stella. Ikke i dag. Å, pappa, vær så snill. Nei, ikke i dag, sier jeg. John betaler, og de går hjem. Matpapir. Syltetøy. Egg. 2 liter melk. Brød. 2 poser kaffe. Laks. Frukt. Poteter. 4C. Norsk mat. Susanne arbeider på kontor. Hun spiser lunsj klokka 11:45. Susanne kjøper mat i kantina. Sandro og Sandra går på skole. De har med matpakke. 2 brødskiver med brunost. De kan få melk på skolen. John lager middag. Han koker poteter og steker laks. Han lager salat med løk, agurk, salat og tomat.
Han dekker bordet. Middagen er klar.